Hei, velkommen til økt nummer 2 på det danske styrkeprogrammet. Igjen i dag skal vi ta 3 øvelser. Vi skal ta 12 repetisjoner på øvelse, vi skal gjøre 2 runder, eller 2 set som vi kaller det. Første øvelsen den samme som i økt nummer 1, med skulderløft. Begynn med litt tunge vekter. Jeg har 12 kilo her. Synes du det blir lett, så tar du tyngre vekter. Er det litt tungt, så begynn gjerne med 8. Tar du hendene langs siden, så løfter du rett opp med skuldrene og rolig ned igjen. Tenk at skuldrene skal bak og opp når du jobber her. Du er allerede på 5 repetisjoner. Fortsett å jobbe. Bra, sammen og bak. 8, 9, 10, 11 og 12. Bra. Skal vi ta noen litt lettere vekter? 4-6 kilo. Synes det er tungt, så tar du 3. Er det lett, så tar du tyngre igjen. Håper vi skal kalle skulderløft. En ty variasjon av skulderløft. Da skal du løfte rett opp her, og så rolig ned. Og igjen 12 repetisjoner. 4. Og igjen, pass på at skuldrene ikke kommer for høyt opp. Så når du jobber, så skal ikke skuldrene opp under her, men de skal bare holdes lavt nede. Så skuldrene skal ned, og armene skal jobbe opp. 8. 9. 11. Vi hoppet videre litt kjapt der. Og 12. Bra! Skal vi ta med oss de lettvektene? Skal vi jobbe over på baksiden av skuldrene? Da trenger vi en benk. Eller noe som gjør at vi kan lene oss fremover. Hendene ned langs siden. Og så jobber vi rett ut til siden. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bra å jobbe opp. Skal vi kjenne litt bak skuldrene. Da er vi allerede på 10, 2 til. 11 og 12. Bra. Det var første runde. Vi skal gjøre akkurat det samme i set nummer 2. Så går vi tilbake til de litt tyngre vektene. Løfter de opp, og så skal vi ta skulderløft. 1, 2, 3. Pass på at du står godt. Lang rygg. Ikke begynner å svaje ryggen, det er veldig lett å gjøre. Og så skuldrene bak for hver runde. Godt opp. Og siste her. Bra. Ned med de. Opp med de litt lettere. Så jobber vi inn foran. 1. Skuldre ned og hender opp. 2. Bra. Pass på at skuldrene ikke kommer for høyt opp. Og tenk at du skal ha magen litt inn, sånn at du holder en lang rygg når du jobber. Og nakken fin og lang. 2 til. 11 og 12. Da har vi bare 1 øvelse igjen. Tilbake til benken. Lener oss godt fremover. Hendene langs siden, og så skal vi opp og sammen bak skuldrene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nå skal vi begynne å gjøre litt vondt, så skal vi kjenne at vi jobber godt. 9, 10, 2 siste nå. 11 og 12. Bra! Det var økt nummer 2. På 3 dager skal du tilbake til økt nummer 1, og så fortsetter her økt 1, økt 2, økt 1, økt 2. 3 ganger i uken. Under 10 minutter per gang. Og husk å øke vekten etter hvert som blir sterkere, sånn at hver gang på slutten vekten skal du kjenne at det skal være tungt, det skal nesten sånn at du ikke klarer å løfte øvelsene. Eller løft vektene. Lykke til!